De koser seg ute på vidda. For reinsdyrene er det ikke noe problem at det er kaldt. De har nemlig tykk pels som holder dem varme. Reinsdyrene eies av forskjellige samer. Sida kaller vi en gruppe samer, for eksempel 2 familier, som har reinen sin samlet i en stor flokk. Men noen ganger blir de ledet av gårde til samene, som står klare for å skille og samle dem i mindre flokker i et gjerdeanlegg. Vi tar turen opp i lufta for å se hva som skjer. Nå skal det jobbes. Først blir reinsdyrene ført til et stort gjerde, og deretter hentet i mindre flokker som blir fordelt på flere mindre rom. Noen av rommene er for reinsdyr som skal slaktes. Andre rom er til reinsdyr som har forvillet seg inn i helt feil flokk. Noen faste rom er ment for vintersidene, altså dyr som skal ut på vidda igjen. Hver reindriftssame har et eget reinmerke, og slik kjenner man igjen hvem som eier hvert eneste dyr. Man skiller flokkene fordi det letter gjetingen. Det blir lettere å følge med på om alle har tilgang til mat og å holde rovdyr borte. Det gjør det også lettere å ha kontroll over hvor reinen har beite, for det er ikke lov å ha dyrene sine på beite på andres område. Under skillingen er det vanlig at eierne teller sine dyr. Når reinen først er i gjerde, så er det en bra anledning til å medisinere dem. Etter en hektisk dag kan reinsdyrene roe ned igjen, i en mindre flokk enn tidligere.